valgte automasjon for å få en variert arbeidsdag, og så var jeg litt inspirert av far min som elektriker. Det å begynne som lærling, det synes jeg har vært veldig greit. Å jobbe praktisk og få jobbe med nevene og lære på en annen måte enn på skolebenken. Når jeg var på skolen så var jeg ikke så stor fan av teori, for det er gjerne litt tungt. Men når det er teori som en gjerne bruker i praksis, så er det mye bedre og lettere å lære. Det beste med å være lærling er å få erfaring med å jobbe her med bedriften og det yrket jeg jobber med. Det er veldig kjekt. Det sjekker folk overalt her på Bolyden, og det gjør sånn at det blir kjekt å jobbe her. Jeg har valgt Gymbersize på grunn av kompisen min. Han har vært her, så han sa til meg at det er greit å ta Gymbersize. Også når jeg var ung og bodde i mitt land, så jeg likte gym igjen. Derfor jeg tok Gymbersize. Jeg trives arbeidsplass og mine kollegaer, så de er så kjekt. Etter det jeg har tatt fagbrevet, så har jeg lyst til å begynne på et fagbrev til. Jeg har lyst til å bli elektriker. Her på Boliden er de veldig åpne for at vi skal videreutdanne oss. Og håpet mitt er å få fast jobb etterpå. Det jeg har lyst til å gjøre etterpå er at jeg tar litt videreutdanning i kjemi. Den overgangen til å være jobb og fri, den er veldig grei. Da lærer du det du skal lære på jobb, og så kan du slappe av og bruke tiden din på det du vil etter jobb. Når arbeidsdagen er over, så reiser jeg med en god følelse, har lært noe nytt og har fått være med på mye og har en variert arbeidsdag og jobber med inkluderende folk. Det vi skal gi til råd til de som skal vurdere yrkesfag, det er at du får mye erfaring og du tjener jo penger. Og du kommer jo raskt til gang med arbeidslivet. Jeg tenker når jeg tar fagbrev, fortsetter her og jobber og får fast jobb. Yrkesskolen er et godt valg, for du har alle muligheter etterpå. Du kan ta påbygg og du får en feeling på hva du kan tenke deg praktisk etterpå. Da. Boliden og Odda har veldig stort potensial for meg og alle andre. Det er mange fagområder her, og det er veldig mange som kan jobbe her på bedriften.